Les amours n'ont plus temps. Alors, toi. Ja. Men hva en metode? Metode? Hvor full vil du bli? Hvor full jeg vil bli? Jeg vil gjerne bli dritings, men det her jo helt... Kommer til å bli dritings. Ja. Men du ikke homo? Nei. Hva du skal på? Slapp av, jeg lærte en polakk. Det funket som faen. Gjør du det samme på meg? Hva gjør vi nå? Nå venter vi. Har du røyk? Ja. Henter du den? Nei, jeg har ikke døra. Ligger en pose bak på skuteren. Jeg bærer ikke ananas. Hæ? Er det ananas i posen? Nei. Er du sikker? Ja, for faen. Har du ikke med meg noe ananas? Jævla homofrukt.